En norsk dulting kanskje ikke er helt ekvivalent. I hvert fall i min bergenske språkfølelse så er det å dulte borti noe, noe man gjør ufrivillig. Noe man kommer i skade for å gjøre når man for eksempel står tett på trikken. Hvis man gjør det med overlegg for å flytte på folk, så dytter man dem. Eller puffer. Så jeg tror nok det er bedre som gjengivelse av det meningsinnholdet som ligger i nudge. Det er en hel rekke tankeforutsetninger som Svensson riktig påpekte under alle sånne samfunnsvitenskapelige tilnærminger. Det som er egenartet for samfunnsvitenskapen er at disse tankeforutsetningene nesten aldri er bevisstgjort. Og det skyldes at samfunnsvitere av forskjellige slag, uansett hvilken disiplin de representerer, sjelden er skolert i filosofi, og nesten aldri har noen anelse om hva historie er. Og derfor heller ikke har noen mulighet for å lære av de dumheter man har begått før i verden. Jeg tror at det grunnleggende spørsmålet i daglig adferd så dytter vi jo på hverandre hele tiden. Enkeltindivider forsøker hele tiden å påvirke andre enkeltindividers adferd i det man mener er en ønskelig retning. Foreldre gjør forgjeves forsøk på å oppdra sine barn, og barna tar hevn når de kommer opp i den riktige alder ved å forsøke å oppdra sine foreldre. Og det er helt greit. I alle våre roller, som yrkespersoner, som politikere, som hva som helst, så forsøker vi å dytte folk i det vi mener er den riktige retning. Det er helt uproblematisk. Så lenge det skjer i en form for kommunikasjon som gjør den annen part, setter den annen part i stand til å si nei takk, og eventuelt å bestemme seg for å gå i motsatt retning som protest. Det er bakgrunnen for at det er visse elementære lovfestede krav til ryddighet i den type kommunikasjon som heter reklame. At det for eksempel ikke uten videre er tillatt å gå direkte inn i folks underbevissthet ved å vise bilder så kortvarig at de bare går rett inn i systemet uten at man registrerer det, og uten at man har mulighet for å bearbeide det og komme opp med motforestillinger. I alle former for menneskelig kommunikasjon er det et elementært moralsk krav, nemlig at partene så vidt mulig skal være likeverdige på like fot. Alle har lov til å forsøke å påvirke andre, skulle bare mangle. Men alle har også lov til å motsette seg påvirkningen og si nei takk til tilbudet. Det problematiske ved denne teorien er jo at den er en litt modernisert light-versjon av den klassiske social engineering. Forestillingen om at samfunnet lar seg organisere så å si heldekkende som et vegg-til-vegg-teppe. Og at det må være en eller annen gruppe av mandariner et eller annet sted, som da har, så å si, originaltegningen, og som vet hvorledes samfunnet optimalt skulle fungere, og som konsekvens av det, hvordan hvert enkelt individ skulle falle inn som et tannhjul i maskineriet. Nå bruker jo disse herrene en litt mykere utgave av, kan man si, det naturvitenskapelige teknologiske paradigmet, nemlig arkitektur. Det er jo en litt mer soft variant enn en ingeniør, i hvert fall maskiningeniør. Men tankegangen bak er fremdeles den samme. Det er noen som sitter med fasiten, og som derfor er i stand til hele tiden å evaluere alle de feiltrinn folk begår, og deretter finne frem de smarteste måtene å korrigere feiltrinnene på. Jeg må nok si at jeg foretrekker den gode gammeldagse metoden med lovgivning. For det første fordi lovgivning er resultat av en politisk prosess hvor alle motforestillinger kommer på bordet, og hvor man til sist bestemmer seg for å påby et eller annet eller forby et eller annet. Et nærliggende interessant eksempel i norsk sammenheng er røykeloven. Den er interessant fordi det var en lov som var ekstremt kontroversiell, så å si i oppløpsfasen, mens den enda var på beddingen og gikk inn i den politiske prosess, og det satt meget langt inn i det huset der borte og skapet det nødvendige flertallet for det. Hvis ikke Jan Pettersen hadde satt kniven på strupen til Høyres gruppe, så hadde, ja, jeg sier ikke mer. Alle koalisjonsregjeringer har noen omkostninger.
Men det interessante poenget at ikke før var loven på plass og iverksatt, så viser alle opinionsundersøkelser at nesten 80% synes det en utmerket lov. Og det interessante spørsmålet jo hvorfor det? Hvorfor det en så høy grad av aksept etterpå for noe som det i forkant var så sterk motstand imot? Og jeg tror svaret på det vesentlig for den diskusjonen vi her skal forsøke å føre. Jeg tror det skyldes at alle skjønte etter hvert at begrunnelsen for å legge så drastiske restriksjoner på den enkeltes frihet til å røyke når som helst og hvor som helst, var ikke hensynet til den enkeltes egen interesse, at noen skulle ivareta den, men det var simpelthen hensynet til omgivelsene. Og kravet om at ingen skal påtvinges forurenset luft, steder hvor de nødt til å ferdes mot sin vilje. Og det tror jeg moralsk sett et helt selvinnlysende argument. Det skjønner alle, og det vil alle etter hvert akseptere. For det går på avgrensning av vår individuelle rett til å påføre andre ulemper, eller påføre andre direkte skader. Og det har alltid vært lovgiverens oppgave å sørge for å sette grenser for de uheldige virkningene av enkeltindividers valg for deres nærmeste omgivelser. Derimot det prinsipielt forskjellig hvis lovgiveren tar mål av seg, eller ikke ved lovgivningen, men ved hjelp av mykere virkemidler, og gå inn og tilby seg å overta egen interessen på vegne av alle, fordi man i utgangspunktet ikke har tiltro til at folk flest er klar over hva som deres egentlige egen interesse, og derfor må noen ta ansvaret for det. Spørsmålet kort og godt, hvem det som dytter hvem, og på vegne av hvem? Det ønskelig med en autorisert dytting? At man altså kan vise til hjemmel når man forsøker ved hjelp av behavioristisk psykologi å få folk til å innrette seg riktigere enn de ellers ville ha gjort. Jeg tror det ligger noen tankeforutsetninger til grunn som ikke eksplisert, og de tankeforutsetningene fundamentalt sett selvfølgelig en antropologi. Altså en forestilling om hvorledes menneske og en tilsvarende forestilling om hvordan det burde være, hvis det var viktig. Og jeg tror det grunn til å problematisere særlig den tilgrunnliggende forestillingen om hvordan mennesket skrudd sammen. Jeg tror rett og slett at de her overser mangedimensionaliteten i menneskets utfoldelse, både individuelt, gruppevis, kollektivt og for den saks skyld som nasjoner eller som menneskehet. Mennesket langt mer mangedimensionalt enn det er mulig å presse inn i en sånn teori. Og man kan vel kanskje sammenfatte min innvending mot hele tilnærmingen i påpekningen av at det en menneskerett å treffe dumme valg. Det en menneskerett å definere sin egen interesse selv, uavhengig av hvorvidt ekspertene mener at den ser helt annerledes ut. Mennesker har simpelthen rett til å velge en destruktiv adferd, forutsatt, vel å merke, at den ikke er destruktiv for deres omgivelser. Jeg tror egeninteressebegrepet rett og slett et farlig diffust begrep, fordi inn i det begrepet kan man forkle uendelig mange autoritære holdninger og ideer. Jeg tror at samfunnsfellesskapet skal konsentrere seg om å ivareta min nestes interesse, der hvor jeg trakker over den, eller misbruker den, eller på andre måter skaper en uholdbar situasjon for min omgivelse, og ikke kommer å tilby seg å ivareta min egen interesse på mine vegne. Den foretrekker jeg å ivareta selv.